Samspill aldri. Samspill aldri. Hei, og hjertelig velkommen til Samspill level 70. Samspill, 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 samspill. Level 76, vi sitter som vi alltid gjør her nede i monsterkjellet. Monster, monster. Ja, men i helvete. Vi er fire stykker, altså. Fire, rasser, fire, rasser. Jeg må legge ned veto. Veto, veto, veto. Ok, stopper nå da. Stopper. Samspill, en spillpodcast for de som ikke spiller så mye. Og ja. Vi er fire kukkur her i Monsterkjelleren. Det er level 76. Og vi koser oss allerede. Ja. Vi har skudd på lysene. Det er for det er lyset for de som ser på YouTube. Hei til alle som ser på YouTube. Og for de som hører på må bare tro på at det er sant. Ja, de må bare tro på at det er skarpe lys. De er skudd på litt mer enn de pleier å være i dag. Og for de som ser på, så kan dere ønske at kameraet var slått på for 5 minutter siden. For da, i kamerats øyne, så kunne man se penisen til Olli. Ja, Olli var naken i studio faktisk. Jeg var det, for jeg skiftet klær for Mikkel og jeg. Vi har vært og spilt fotball med hans bekjente. Ja. Ja, helt riktig. I en gymsal. Yep. Spilte hjørnefotball. Ja, på en måte, det er jo løgn, for vi spilte jo med mål. Ikke på benk, men... Ja, men det er jo hjørnefotball, har jo bare fått blitt påstått at det er med benk. Det er jo fortsatt fra hjørne til hjørne. Vi spilte fra hjørne. Uansett! Hvilken gymsal var det i? Vi var i gymsal bort på... Handelsgym. Soliplass. Handelsgym. Ja. Det er fine vaner på en dag som dette. Det er samme gulv der som på Grorud. Er det det? Nei, det er ikke det. Det er mye mer sånn fleksibilitet der borte. Ja. De der på handels, de har teak gulv dem. Teak gulv! Teak gulv! Teak gulv! I dag så skal vi jo snakke om hva som har skjedd i spillverden vår den siste vekken. Og ikke nok med det. Mikkern, du er jo fortsatt litt grann spilldeprimert. Ja, jeg er det. Det har vært en tung uke. For de som hørte på forrige uke så vet jeg at Mikkel sa han er ikke spill for kjøla. Han er spilldeprimert. Ja, ja. Ja. For det blir lite spilling, så vi skal rett og slett gjøre det slik at vi skal prøve å pitche inn et spill hver oss til deg. Og så skal du kåre hvilket spill som er best. Og vi gjør det med formål om å prøve å få deg ut av spilldepresjonen da. Men gjør dere det fordi dere er glad i meg, eller fordi det er bare en god spalte liksom? Begge deler. Ja, altså, gjør det bare fordi jeg er glad i deg. Ja. Okay, det er litt sånn infotainment. Ja. Og ikke nok med det, siden vi ba deg spille et bilspill fra forrige gang. Og det har ikke jeg gitt det, fordi begge to har vært veldig opptatt av. Så skal vi snakke litt om bilspill, for vi har ikke snakket så mye om bilspill. Nei, for jeg er jo jævlig kjedelig. Det er ikke det! Unnskyld meg, jeg blir bare forbanna. Jeg blir bare forbanna med sånne rasistiske holdninger. Ja, mot biler, ja. Og spill. Men vi må si hvem vi er. Nå er vi så langt, det er bare fire slitsomme stemmer. Ja, lytteren bare, hvem er disse fire stemmene? Ja, som bare sier. Men jeg tror alle de blinde lytterne våre, de har allerede klart å differensiere hvem som er hvem. Og, ja. Så samtidig følger med. Til min høyre så sitter jo Andreas Tynnesland, og du er jo, vi kaller deg Tynnesland fordi du har blitt tynn. Ja da. Du er fortsatt, du har holdt vekta. Ja, jeg har holdt vekta, men ja, spørsmål fra... Ja, for Olli og jeg satt i bilen og diskuterte svette. Ja. Og så ble vi, for vi husker jo deg som når du var ganske, ja, du var ganske altså når du var rund og god, da svetta du mye liksom. Ja. Men vi var ganske begge to enige om at du svetter mindre nå, gjør du ikke? Ja, veldig mye mindre. Ja. Veldig mye mindre svette. Lurer på det kommer da? Det tror jeg, det er vel også fordi at når man er litt mer trulten. Drikker du mye vann liksom? Nei, men da tror jeg du blir mye mer sliten. Ja. Så det er liksom kroppen sin, selv om man ikke blir sliten fysisk, så begynner kroppen å gråte. Ja. Du har sett om jeg har vært tynn eller hatt noen ekstra kilo, så har jeg alltid svettet helt sinnssykt mye. Svetta! Svetta! Ja, men nå må dere slutte. Svetta. Det der er slitsomt. Svetta. Du har ikke noe svar på det? Ja, svaret mitt er at jeg tror at kroppen min bruker mindre energi, og derfor svetter jeg mindre. Ja. Takk for svaret. Da kan alle som er store og svetter mye, prøve å slanke seg så svetter jeg mindre. Til din høyre skrott over meg, Wikipedia Simon. Heiho. Som kan lite vært om alle mulige typer spill, og mye om mangt. Mye om mangt, men lite om mye. Ja. Har du hatt en fin uke? Ja, det har jeg hatt. Du har annonsert at du skal få kids. Ja. Og jeg sier det i flertall, for du skal ha tvillinger. Det blir twin og ronis. Ja, det har du allerede sagt. Det var det i forrige episode. Nei, det var Dungeons & Dragons. Jeg tror vi sa det på Samspill & Dragons, ja. Ja. En tanke rundt det. Mm. Fordi når jeg var liten og vokste opp med min lillebror, så var vi jo på en sånn cirka alder hvor vi kunne spille sammen. Så vi gamet jo mye, fikk en PlayStation, vi spilte sammen og sånn. Men nå har jo PlayStation gått for at man skal spille mer på hver sin konsol, så når dine barn blir voksne, skal de få hver sin konsol da? Altså, jeg har allerede kjøpt to 65-tommers 4K-TV-er ja. Og to PlayStation Pro som jeg ikke har åpnet, ja. Som de skal få
i det de kommer ut av min skikkelig kul, min kones maskin. En retrogave da, når du først kan spille. Ja, men altså, du, hvilket spill tror du kommer til å bli det første du introduserer for dem? Sånn på skjermen. Resident Evil 7, kanskje? Nei. Men det lukter jo, altså, det lukter jo double trouble når det kommer økonomisk sett her. Du må kjøpe to Playstationer, to TV-er. Da er det godt man er offentlig ansatt da, vet du. Dette gleder jeg meg til å følge opp i level 617. Ja, jeg også. Ja, altså, jeg håper jo at altså, om det er noen som kommer til å bli spilldeprimert, så er det vel meg. Altså, jeg kan ikke skjønne hvilken verden jeg skal ha tid til å sitte og spille et Playstation-spill. Nei. Kanskje må krype ut i korset og bli som pappa Mats og bli en mobilspiller. Selv om det er jo meg ganske størselig. Du har jo Switch da, det er nesten det samme. Ja, det er det, men vi får se. Altså, etter hvert, jeg har en kid nå på 7, snart 8 måneder, ja. Og etter hvert så sover de bedre. Selv om det er 2, så kommer de til å sove bedre. Ja. Så har du muligheten sånn på kurs. Kanskje den ene begynner å liksom vugge den andre i armene, og så begynner de å få en sånn kompisordning, ja. Hvor de liksom tar vare på hverandre. Det er jo lov å håpe. Da kan det hende at du mister omsorgsretten eventuelt da. Ja, da har du jo masse tid. Da får du masse. Men, til min venstre, kjennes Mikkel Niva. Årets børre. Årets børre. Du har fått pris, du har vunnet pris, Mikkel. Jeg har vunnet pris. Oi. Årets børre. Det er ikke tull, det er en pris som heter Årets børre. Årets børre. Ja, det stemmer. Hva slags pris er dette, Mikkel? Nei, det er altså Norsk Amatørteaterforbund som har en festival hvert år i Lillehammer. Ja. Og så for 10 år siden så var jeg med der på teater, for jeg arrangerer også Norgesmesterskap i teatersport der. Var jeg med og holdt poeng. Jeg var sånn heppgutt som det heter og telte poeng. Så jeg jobbet meg sakte oppover gradene, var heppgutt et par år, så var jeg deltaker i et par år. Og vant NM. Og vant til slutt, ble Norgesmester, wow. Og nå de siste 5 årene så har jeg vært konferansier da, og ledet liksom, showet med Simen Hovde her da, som hoveddommer. Ja. Så da fikk jeg faktisk pris nå fordi jeg hadde kastet glans over, over festivalen. Er det en vandrepokal, eller får du beholde den? Ja, altså, det skal sies at jeg fikk et vinglass som noen hadde brukt sine lepper på å blåse. Nå til meg, det står mitt navn på glasset, knuste det i det jeg fikk det. Ja. Du knuste det? Nei, det ble knust, prisen, på, knuste. Vei knuste på vei opp. Så det var den du skulle, hvor ville du ha plassert den? Nei, altså det er jo ikke sånn veldig, det, som er, det er jo det som er, at jeg ringte de, eller sendte en melding her nå nettopp og sa at de trenger ikke å lage et nytt, sa jeg. Ja. men da fikk jeg beskjed om at jeg allerede begynte å gjøre det, så nå er det for sent. Så tusen takk. Hvor mye har en glassblåser i Gjøvik å gjøre da? Sånn? Lillehammer. Eller, ja, men altså, er det sikkert, er Lillehammer laget? Ja, det er fabrikklaget i Lillehammer, altså. Det er ikke munnblåst i Lillehammer. Og kanskje det er som Verna-bedrift, det har vært hyggelig da. Nei, det er ikke det jeg har sett en video fra, det er helt vanlig blåse dame. Men det hadde vært litt hyggelig hvis det var Verna-bedrift, da ville du hatt det. Helt enig. Men nå vi vender skuta tilbake mot spill. Oslo, mener du, vi har til Lillehammer. Ja. Nå har vi snakket mye om mangt, men lite om mye. Olli? Ja. Du er ubåtkaptein, du sitter der, ja, til høyre for meg, ja. Tvers over for Andreas og skrått over for meg og Simen. De begynner lytterne våre, jeg bare sånn, endelig, nå fikk jeg plass. Og du, Olli, du er jo rassel selv, ja. Sitter her i monsterkjelleren, leder oss igjennom. Ja. Takk, Sambir. Takk skal du ha for den introduksjonen av meg selv. La oss kjøre en vignett da, så snakker vi om hva som har skjedd i spillverdenen. Ja, for det har skjedd litt, tror jeg. Ja. Kjør vignett! Samspill. Vi er tilbake, Jingnetten har blitt spilt, og vi skal snakke om hva som har skjedd i spillverdenen vår den siste uka. Jeg gir ballen rett til Mikkel. Siden du sier ball, ja? Kan jeg bare si hva jeg... Sorry, hjelp meg ut. Det var fokus. Nå stjerte jeg fokus veldig, og ikke meningen. Jeg bare ble så gira, for på søndag så spilte jeg sammen med deg. Vi spilte fotballturnering. Ja, det gjorde vi. Og det er det som skjedde siste min spilluke, spillverden. Det, apropos det å ikke være spilldeprimert, det var jævlig gøy. Ja. Vi spilte altså teatercup mot andre institusjonsteater i Oslo. Oslo. Jeg ble så gira, så jeg rappet litt. Og da, og så vi spilte, vi representerte det andre teatret da, ja, som det, er sted vi spiller, ja. Det var helt nydelig. Det var, det var en sånn ekte følelse, altså. Det som er gøy med når du spiller teaterkøppen er at alle er jo skuespillere de vi spiller mot. Og det er jo sånn Tobias Santelmann, og det er sånn Rolf Christian Larsen. Altså det er skuespillere, Kyrre Hellum. Ja, ikke sant? Ordentlig, ja. Norske gode skuespillere. Men det er Helge drama. Helge Jordal. De blir... Nei. Og det blir jo liksom, det er drama, de skriker, det sinte, og det er veldig gøy. Og vi var det eneste laget i teater, det andre teater var det eneste laget som egentlig hadde noe særlig med jenter. Ja. Det var en annen jente på et annet lag, vi var det eneste som stilte med liksom fast 3 jenter av 8 på laget. Det pleier å være masse jenter, men ikke i år. Nei. Men hvilken plass kom dere på? Vi vant 1 kamp, tappte 3. Ja. Ja. Men vi vant den viktigste kampen, vil jeg si. Ja. Vi knuste latter. Knuste latter, 5-1. Fy faen, faen. Ja. Men altså, stand-upere har ikke noe stamina, vet du. Nei. Bare drekker og røyker og... Ja. Men Mikkel, fortell litt mer om... har du spilt noen Playstation? Nei, altså, nå har jeg gått så langt som at jeg... Nå er jeg faktisk... Akkurat nå er jeg i en periode jeg skal flytte.
Så jeg har bevisst valgt å allerede flytte over TV-en min. Den ligger faktisk ikke hjemme engang. Jeg har PlayStation TV på to forskjellige steder. Ok, så du har PlayStation hjemme, men TV et annet sted? Ja. Så jeg får ikke, det eneste er, her om dagen så skulle jeg sette meg på telefonen for jeg hadde litt tid, og så ble jeg sånn, hva faen skal jeg gjøre nå? Og da hadde alle appene mine begynt å oppdatere seg, så det eneste spillet jeg hadde tilgjengelig var algebra-spillet mitt. Så jeg har spilt litt algebra da. Løst algebra-stykker. Hei! Jeg synes faktisk at det er overraskende gøy. Ja. Ja, men det er jo, det er, altså, et sted må man begynne. Ja. Har ikke det gud sagt? Men tror du at dette er noe du kunne snakket med din... Din Iris, din fra Sandersen, hun jo tross alt legestudent. Kanskje du kan ha en konsentrasjon om, om depresjonen din? Ja. Tror du det på lege? Er det på liksom lege... Med psykologi? Ja. Nei, altså det jo klart at det ikke noe sånn som det påvirker meg, jo ikke sånn spesielt i det daglige liv. Nei. Så det jo mer sånn, jeg føler jeg vil heller ta det med dere, tror jeg. Ja. Jeg føler at dere har doktorgrad i dette her mer enn hun har, på en måte. Takk. Du da, Simon, hva skjedde i innspillverdenen? Jeg har begynt på et helt fantastisk spill. Helt nytt? Ja. Det heter Divinity Original Sin 2. Oi. Som er en oppfølger til Divinity Original Sin 1. Og etter at vi spilte in Samspill and Dragons, de første par episodene der, så har jeg blitt så sykt gira på å spille rollespill. Ok. For de av dere nå som enda ikke har hørt denne episoden av en eller annen grunn, hør den. Den er kjempemorsom. Samspill & Dragons. Ja, Samspill & Dragons. Ja, den ble overraskende gøy. Ja. Divinity, altså, Divinity er en gammel rollespillserie. Den har vært funnet i mange, mange år. Men for et par år siden så kom det som en relaunch av serien med undertitelen Original Sin. Ja. Nå etter et par år så har oppfølgeren kommet, toeren, og det et helt sånn fantastisk fritt rollespill man kan spille på data foreløpig, men det kommer til PlayStation og Xbox om ikke så alt for lenge. Og det et veldig sånn komplisert spill med masse forskjellige løsninger, hvor liksom egentlig alle, altså alle veier er på en måte lov hvis du har lyst på å drepe alle for å komme gjennom problemet ditt. Altså, jeg kan ta et eksempel da. Ja. Jeg, som er en dverg, ja, jeg måtte være en dverg siden jeg min karakter, som han driver med å skyte pil og bue og sånn. Ja. Jeg har en rogue, som knivstikker folk i ryggen. Jeg har en dragevenn, en lizard, som er en knight. Og så har jeg en enchantress, en kvinnelig heks, som med meg. Ja. Vi fire rullet opp i en by. Og da fikk vite at det var en lokal mobboss. Han plaget alle. Han skulle ha penger av oss hele tiden. Men han har også nøkkelen til å hjelpe oss med et problem. Og så litt utenfor byen så traff vi en alvejente som sa «Broren min er fanget hos Griff». Altså denne mobbossen. Mobbossen, ja. Så om ikke vi kunne gå og snakke med han da. Ja, ja, gå og snakke med han. Etter mye av mangt måtte gi han litt penger sånn, for at han skulle like meg nok da, til å gidde å snakke med meg det hele tatt. Ja. Så var det sånn, greit, du kan få Alven som sitter fanget her borte hvis du hjelper å... Han har stjålet noen appelsiner av meg. Du må gi meg et par appelsiner og et brød, liksom. Da tenkte jeg... Really? Nei. Slice, og ble angripet fra alle kanter av alle hans thugs, og klarte så vidt å overleve. Og da han Alven da, som jeg hadde da hjulpet å gjøre fri, han var liksom sur på meg. Violence is never the answer, why did you do that? Han ba om et par brød og appelsiner. Ja. Du kunne gitt han det da. Men jeg vet ikke hvor jeg fant appelsiner. Men du bare går let litt da. Ja, samme det. Men det er helt sånn, det er et utrolig gøy sånn Dungeons & Dragons-aktig slåssystem. Med hitprosent og det som er gøy med spillet, som jeg tenkte at det vi kan gjøre i fremtiden med Samspill & Dragons, hvis vi hadde giddet, det finnes en GM-mode, en Game Master-mode. Så det vi kunne gjort er jo å lage hele Gullendor-scenarioet og lage oss digitalt hvis vi hadde lyst til det. For det finnes sånn rulle-terning-modus i det og sånne ting. Kan vi komme dere en eller annen som sitter og lytter på da, som har litt tid til dette og gjør det, hvis noen har lyst? Ja, question. Er det sånn at du hvordan ser du det? Du ser det fra top down, liksom sånn ned som Diablo, sånn isometrisk toppen. Ja. Lekker grafikk. Kjempe sånn logisk slåssystem, sånn hvis jeg kutter deg med et sverd og du blør, så kommer det blod på bakken. Og hvis jeg driver med sånn necromancy, så kan jeg for eksempel bruke det blodet til å lage blodmagi hvis du står på det blodet tilfelligvis. Ja, okay. Eller hvis det er is du står på,
så kan jeg bruke vannmagi for å gjøre det glatt, så at du faller og slår deg og knock yourself out. Is er jo glatt for før. Ja, men enda mer glatt. Hvilken ternekast gir du dette spillet så langt? I forløpig er det en klar sekser. Det er helt fantastisk. Hvor mange timer har du spilt da? 5-6 timer. Ja. Hvor mye koster det? 340 kroner på Steam. På Steam, ja. På Steam. Jeg vil ta det en klar anbefaling. Hvis, ja. Og hvis du synes det hørtes interessant ut, og ikke har PC, så finnes det på PlayStation og Xbox det første. Ja. Og det finner man sikkert til en hyggelig pris. Divinity Original Sin Enhanced Edition heter det på PlayStation. Divinity Original Sin Enhanced Edition. Nei. Kan jeg ta neste? Ja. Ja. Før deg, Andreas. Yep. Fordi jeg har spilt noe vi alle har spilt sammen, bare at nå har jeg spilt toeren. Jeg visste ikke engang at det har kommet. Hæ, Katrine? Ja, Katrine. Nei, det er, nå glemte, er det Nidhogg? Fy faen. Er det ikke, har du spilt Nidhogg? Nidhogg, toeren. Som er altså så gøy. Eneren er jo dette her spillet hvor det er to stykk i tone som fekter mot hverandre. Veldig sånn enkel pikselert grafikk. Ja. Har toeren kommet til PlayStation? Ja, som løper. Du skal liksom, du skal fekte deg gjennom den andre og drepe han. Og så skal du løpe bare ut av skjermen, så kommer du til en ny skjerm. Skal du løpe 500-600 skjerm bortover, og så vinner du hvis du kommer der den ene veien. Ja, den du spiller imot skal gjøre akkurat det samme. Kommer seg den andre veien. Eneren er jo så gøy. Ja, og toeren er faktisk enda gøyere. Oi! Fordi det er bare... Grafikken er blitt litt bedre, og det, og, men fortsatt i 2D og enkelt. Det er akkurat det samme konseptet, men nå har du tre forskjellige våpen. Ja, fordi først ble hadde man jo bare sverd. Bare sverd, ja. Og du kan enten stikke med sverdet, du kan dukke, du kan rulle, du kan hoppe, eller så kan du kaste sverdet. Og så nå har du det samme sverdet, men du har også en liten dolk, og så har du pil og bue. Oi. Og du kan også velge å kaste hele pil og buen. Men det har kommet altså til PlayStation nå? Yes. Ja. Åh, så gøy. Jeg spilte dette spillet i går i en halvannen time. Med hvem da? Mats Ernstsen. Ah. Og det var altså himmelig gøy. Ja. Det var det dødsdigg og sånn enkel. Bare sånn, ah. Også, har du bare en pil? Hm? Hvor mange piler har du? Evig. Evig piler? Ja, ja, bu og pil, men ingen det, jeg kan allerede si at pu og bil er det mest irriterende. Ja. Fordi den er så lett å dodge, og så hiver du fra det. Nei, dessverre, det er fortsatt det beste. Ja. Men helt ekstremt gøy. Nidhogg 2. Ternekast for 1-6. Nei, det er jo en... Det er en i underholdning og glede for den selv, 6. Ja. I kvalitet kontra liksom, side GTA, da er det jo 1 eller 2. Liksom. Ja, men du kan ikke sammenligne det. Nei, kan ikke det. Så i spillglede er det en helt klar 6. Fader, så gøy. For en bra spilluke får du be. Ja, ja. Andreas? Du, siden sist så har jeg jo fått prolaps i ryggen. Ja. Prolaps! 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 Så det er jo deilig det. Så om dagen så er det jo ikke så jækla masse gaming annet enn... Jeg spiller jo mye Rome Total War, spiller jeg mye. Ja. Gjør du det? Men, ja da, eneren fortsatt. Ja. Jeg elsker det. Men det jeg har lyst til å trekke fram er at jeg har jo gjort store achievements i mitt eget achievement-kammer. Ja. Jeg har nemlig gjort to ting siden sist. Ja. Det er, jeg har kommet over 40 millioner i verdens feteste pinball-spill. Sammen med Mikkel Niva, så spilte vi på Tilt, og jeg fikk 44 millioner i Medieval Madness. Ja, Medieval Madness er altså det beste pinballspillet ever. Jeg synes jo pinball har vært helt greit å spille, men Medieval Madness, som finnes på Tilt, den spillbaren i Oslo, det er det beste pinballspillet. Jeg var i USA nå i to uker, fant to forskjellige steder hvor de hadde med Deal Madness og spilte i flere timer, for det er så gøy. Det er det slottet i midten som driver og rister, og du skal fjerne det. Det er ikke Black Knight, for Black Knight er sånn, haha, Black Knight. Nei, men Deal Madness handler egentlig om å slå ned borger og drager og troll, og det er altså så gøy, og Andreas var helt rå på det. Og i tillegg til det, så er det en god gammeldags fotballkamp som jeg og Olli har spilt ved gjentagende ganger, som er altså på FIFA, FIFA 16. FIFA 16, ja. Ja, som er... Eller 15 før... Fordi første gang jeg og Olli spilte dette spillet, denne kampen, det er altså da jeg spiller med verdenshistoriens beste fotballag, som er Cantona, de har alle liksom de beste. Opp gjennom tiden liksom, Pelé. Ja. Ja, og de er jo på laget, når de er, altså når de er på laget ditt, så er det vel når de har piker liksom, altså de er på sitt topp. Ja, det er ikke nå, det er ikke Pelé 86. Sånn. Det har vært interessant da. Ja. Og mot meg da, første gang vi spilte denne kampen, så spilte da Olli med Odd. Odd Grenland, godlaget. Ja. Da, første gang, så slo Olli meg 3-1.
Ja, det var noe sånt, 3-4. Og det var ganske sturslig. Det ganske, gikk ganske rett ned i kjelleren. Det var ikke gøy for noen av oss. Nei, det var ikke det. Det er ikke gøy for Andreas, du er en dårlig taper. Ja, da, ja. Jeg er jo det, i hvert fall når det er såpass god odds for at jeg skal klare å slå deg. Er du som trumfer igjen at denne kampen skal spilles? Ja, ja. Altså, jeg vil bare skyte inn at det er vel, av oss fire, så er det Andreas som vil bruke strategien jeg taper, da trykker jeg en PlayStation-knappen og slår av PlayStation. Ja, det første så slår han seg selv i panna, vil hjert. Det er det du slår. La det med gå ut av meg selv. Jeg takler nedlaget. Slår deg drithart på låret og i panna. Ja, jeg blir ganske sinnet. Men nå slo jeg Ollie. Ikke nok, ikke med mye. Jeg slår, du fikk vel inn ett mål, tror jeg? Nei, nei. Du ledet, vi var samme lagene. Ja. Du hadde verdens beste lag, og jeg hadde Odd. Ja. Du gikk opp til 3-0 ganske raskt, og så hentet jeg en til 3-3 eller 3-2. Nei, så... du ikke likt. Ja, nei, kanskje ikke. Ok, greit, si 3-2 da. Og ja. så holdt jeg, hadde jeg en i stangen eller annet. Og så dro de frem med 4-2 eller 5-2 4-2. Ja da, fy faen. Så det mener jeg bare, det er. Jeg har plutselig kommet til et sted hvor jeg, for jeg, får ikke, jeg spiller ikke så mye på grunn av skole og sånn om dagen. Men allikevel så klarer jeg liksom oppnå. Jeg klarer å bli bedre i spill, vil ikke spille det. Hva er det neste laget han skal spille med deg mot nå da? Nå har det vært Odd Grenland, må gå litt opp nå da. Så hva blir neste? Det må bli Malmö da. Malmö eller kanskje København eller noe FCK, sånt. Ja. Ja, det kan FC vi ta. København. Ja. FC København. København mot Det er mitt favorittlag, vet du. Jeg har masse merch av det med. Caps og skjerf og drakt og alt mulig. Hvorfor det? Fordi faren min halvdansk. Ja, riktig. Jeg har vært i parken. Jeg har sett favorittspiller på FCK. Jeg synes han Ståle Solbakken er en veldig god trener. Ja, det. Ok. Vi kan, skal vi gå over til litt bilspill? Vi har alle et forhold til bilspill, og vi spiller ikke så mye bilspill, men la oss kjøre en dignett, og så snakker vi om det. Ja! Samspill. Vi tilbake. Vi har tatt fem striper med Coca-Cola og klare for å snakke om bilspill. Ja. Hva er det første bilspillet dere husker, gutter? Det første bilspillet jeg husker er et bilspill hvor man kjørte en sånn åpen Lamborghini på Amiga. Og så var det en gutt og en dame. Man hadde damasiv ved siden av seg. Ja, kan det hete noe sånn som Just Cruisin' eller Cruisin' eller... Ja, noe sånt, ja. Så kom det en oppfølger da Windows kom sin første maskin. Ikke Windows, men Compaq eller noe sånt. Compaq Presario. Ja, og da var det Lotus. Jeg snakket om det før. Men Lotus, man trykket CD-spill, CD-Lotus, Lotus. Og så kom man inn på Lotus, og så kunne du gasse forover, bremse med bakover, og enten en til høyre eller to til høyre, eller en til venstre eller to til venstre. Oi, ja. Du hadde liksom veldig enkel styring. Det var styringen, ja. Altså, jeg klarer ikke å tenke så langt tilbake på bilspill. Jeg vet ikke om det er fordi det er litt yngre enn det. Det kan være. Fordi det første, mitt første bilspill er jo det bilspill som jeg refererte til i forrige episode også, som er forgjenger til Ridge Racer, som altså heter Rage Racer. Men kan jeg bare... Er du sikker på at det er Rage Racer? Altså, jeg skal ikke stå her og vede penger, men Wikipedia. du var jo veldig liten. Wikipedia-simen. Sånn, skal du spille Ridge Racer? Rage Racer? Wikipedia-simen. Ja. Ta frem den der lille telefonen din, Google Rage Racer PlayStation 1, og så ser vi hva du kommer opp da. Gjør det. Snakk videre, så skal jeg google. Ja. Det spillet var jo helt sånn insane morsomt. Altså det bilspillkonseptet er jo det beste som finnes, fordi du er ikke bedre eller dårligere enn motstanderen din på en måte, som du spiller med, som du sitter ved siden av. Sånn at liksom, hvertfall for min del, så opplever jeg bilspill som noe som er mye diggere enn å spille online, for eksempel. Ja. Og likevel så du kan være god i det på en måte. Og man, det kommer alltid nytt løp. Det kommer alltid nytt spill liksom. Det er alltid en ny runde. Det er litt som FIFA på en måte. Det er alltid en ny runde, ja. Som du sa. Kan man krefte at Ridge Racer er det tredje Ridge Racer spillet? Ja, men det heter i hvert fall Ridge Racer. Ja. Jeg mener også, husk at jeg har spilt Ridge Racer. Og det var så gøy. Jeg satt der med kontrollen i hendene, og når det gikk ned, så tok jeg hendene ned, og så flyttet jeg meg bakover. Når det gikk oppover, ble helt satt ut av 3D-grafikken første gang jeg spilte. Spiller som Katrine. Gjør fortsatt det. Ja. Veldig intuitive menyer. Veldig lett å komme inn i spillet. Det er bra. Jeg har et sånt forhold til bilspill, fordi jeg synes det er ganske kjedelig å kjøre bil. Og jeg synes det er kjedelig å kjøre bilspill. Det er ett bilspill jeg har likt, en spilserie som jeg har likt, og det er Burnout-serien. Men det er jo mer fordi at det er veldig lett å kjøre den jævla bilen, da man har nitro boost, og man skal take out de andre. Jeg kjøper ikke argumentet, fordi du sier sånn, du har akkurat snakket om det rollespillet ditt, hvor det går ut og sånn, så skal jeg si sånn, ja, jeg synes ikke det er noe gøy, fordi jeg synes det er kjedelig å gå rundt i en helt vanlig by. Så da synes jeg ikke det er gøy å spille at jeg går rundt i en by heller. Men synes du det er kjedelig å gå rundt i en by da? Ja.
ja, jeg synes det kan være ganske kjedelig å gå ut Oslo sentrum. Men hvis jeg klarer å se for meg at for eksempel der er en wizard, han møter, han er slem, eller han mobbkongen eller sånn, så er det mye morsommere. Akkurat som med bilspill også. Du er jo ikke en veldig vanlig fyr som kjører til trafikken og blinker. Det er jo liksom førstemann over mål, krasje, kjøre på. Det er jo noe helt annet. Ja. Det er ikke det samme som å kjøre bil. Ja, nei, det er ikke helt kjempekjent. Det er ikke Formel 1 da. Det er jo hvertfall kjedelig. Ja, i hvert fall det spillet som Andrea snakket om, Formula 1, den siste. Det er jo ikke kjedelig i det hele tatt. Nei, men det spillet, hvilket spill var det igjen? Det siste Formula 1? Ja, Formel 1 2015 eller 2016. Ja, det var det het. Ja. Ja, for det spilte jeg, for jeg spilte det back in the days, da det var for 2012 eller et eller annet, 10, jeg ikke så back in the days, men da spilte jeg runde på runde på runde, men nå er det blitt så sinnssykt, nå er det jo real time, nesten. Så du bruker jo 2 timer på en hel... Ja, det går ikke an. Det er dritkjedelig. Men kan jeg pitche inn et bilspill som jeg er veldig spent på om dere har spilt, for jeg har spilt det veldig, veldig, veldig mye. Ja. Og det er temalottet er sånn her. Give me fuel, give me fire, give me that, what's that, is that? Metallica? Ja, det er Metallica. Men spillet heter Hot Wheels Turbo Racing. Nei. Hva er det igjen? Det er faen det feteste. Hadde Hot Wheels nok penger til å kjøpe seg Metallica-lott? Det er det feteste bilspillet, liksom Hot Wheels Turbo Racing. Det har jeg spilt kanskje... Jeg er villig til å si at jeg spilte 3 måneder totalt in-game-tid. Det har jeg spilt, lillebror har spilt det, alle vennene mine har spilt det. Ja. Spilte det hele tiden, det er sinnssykt gøy, for du kombinerer det med bilspill og biler som har liksom, skills. Du har liksom hammeren som er jævlig sånn crusher, liksom. Og så har du den der raske lille liksom, squirrel, og bare, masse sånne forskjellige, og så er det... alle banene har forskjellige hemmelige veier som du måtte kunne liksom. Ja. Og det er snarveier, og så i hver bane så finnes det også en hemmelig bil gjemt et eller annet sted, så hvis du kan finne en, så kan du unlock en ny bil. Det er bare sinnssykt gøy liksom. Oi, så kult. Ja, for jeg spilte også et bilspill i går sammen med Mats Holmansen, som har vært med som gjest her sånn, og snakket om Zelda, da vi hadde Zelda Rest in Peace episode, og han har jo da også Nintendo Wii, ja, Switch eller Wii eller et eller annet, og da har han koblet den gamle, den nye kontrollen med en USB til de her gamle 64-kontrollene. Ja. Og da spilte vi Mario Kart, den nyeste. Ja, for jeg tenker liksom ikke nødvendigvis på Mario Kart som et bilspill. Nei vel, men da er det jo... Jeg elsker jo Mario Kart. Ja, da kan du se. Da liker du bilspill. Da liker du bilspill, da. Hvorfor er ikke det et bilspill? Men, for det er jo mer sånn arkadespill. Det er, sånn, det er, mer, altså, sånn, det er så mye våpen. Det er grafikken og sånt. Ja, men det er så mye våpen. Så GoldenEye er ikke et... Skittspill, da. Jeg skjønner ikke, jeg skjønner ikke. Svar på spørsmålet, Simon. Golden er jo et skyttspill. Ja, det ser du. Ja, ikke sant? Jeg ser det. Ja, men det er sånn, det er så lett å lede. Det er ikke sånn stress. Hva med Nitro? Hva heter det her? De der små bilene som, kjører på bord over linealer og... Macro Machines? Ja, liker du det da? Jeg tror ikke jeg har spilt et Macro Machines-spill. Nei, men da burde du gjøre det. Nei, det finnes masse morsomme bilspill. Jeg skjønner at det finnes jo, altså det er mange typer skitspill jeg heller ikke liker. Men dette kanskje handler om at jo mer nærmere sånn realistisk kjøremotor der kommer, jo mindre liker jeg. Jeg er ikke så god sjåfør, kanskje? Jo, jeg sitter på med det. Jeg synes det er flinke. Ja, men jeg er enig at jeg synes ikke det morsomste bilspillet nødvendigvis er det som ser mest ut som Truck en bil. Simulator, som Gran Turismo for eksempel. Jeg husker jeg spilte det første Gran Turismo på PlayStation 2, spilte jeg sinnssykt mye liksom. Men jeg er redd for at jeg kanskje ikke synes det er så gøy med den nyeste Gran Turismo når det en eller annen dag kommer, hvis ikke det har kommet. Ja, det kommer. Det kommer, ja. For det tenker jeg at det er ganske likt vanlig bil. Da blir jeg enig, med det på en måte. Men det der spillet som, den traileren som du så, Andreas. Ja, den, The Crew 2. Det er så jævlig fett ut. Ja, det er jeg enig i. For det er jo USA. Ja, okay. Det er hele USA liksom. I, sier de i hvert fall da, i videos på internett, at de har fått, den genererer hele USA. Og så kan du da hele tiden bytte mellom fly, båt og bil. Ja, du kan ha fly og båt også. Ja, så du kan race alle disse tingene i et helt autentisk New York for eksempel. Eller altså, San Francisco. En jødisk kanisj ligger på gaten. En pølsemaker står på gaten. For det er jo ikke folk, det tror jeg ikke. For Stian snakket om litt fly i New York. Er det helt... Det er veldig autentisk da. Ja, det er veldig autentisk. Det er ikke noen tvillingtårn å prøve å kjøre gjennom lenger. Det er mange andre... Empire State Building da.
Ja, men det takler jeg bare for New York. Stian snakket vel om det spillet her for et par leveler siden, så vidt var, og da var det at man kunne, man har hver sin bil da, eller hver sin, ja, hver sin bil, eller fly, eller båt, og så kjører du et sted, og så lager du deg på en måte, åh, jeg vil race derfra til ditt, og så inviterer du for eksempel, jeg hadde invitert dere, og så tuk, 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 så dukker dere opp ved siden av meg, og så racer vi for å komme først med dit. Ja, det er veldig kult. Det er dødsgøy, open, jeg så litt mye for meg at et open world bilspill kan være så, altså det er gøy en liten stund, men så fort du får sånne, det er som å gå på tur, jeg synes det er dritkjedelig å gå tur i skogen, jeg synes det er dritkjedelig, men så fort jeg har et mål i hodet mitt, bare, det kan godt være sånn, ah, komme til det vann og fiske, eller det kan være, jeg kan lage min egen sånn, jeg skal telle skritt mellom alle furutre, eller hva faen som helst, så synes jeg plutselig sånn, ja, det er litt gøy, og det føler jeg det spillet har gjort, det er ikke bare liksom durre rundt i open world, som kan være gøy i, hva da, en halvtime, time, og så er man lei og spiller ikke igjen, litt sånn som No Man's Sky, men her har man liksom, man finner en bra mål inne i spillet. Enig. Jeg elsker det. Enig. Men når kommer dette spillet her da, Simon? The Crew? Ja. Jeg er gjett på oktober-november da, er det ikke det? Jeg tror The Crew kommer etter Gran Turismo. Og når kommer Gran Turismo? Det tror jeg kommer i november-ish. Ja. Men Gran Turismo er jo det feteste bilspillet ever. Det er jo helt fantastisk. Jeg er jo tilbake igjen fra liksom PlayStation 1-tida. Jeg tror, når du spurte i sted liksom, gamle spill man har i forhold til liksom, bilspill, ja. Så er det som Cruise in the World fra Nintendo 64, eller originale Gran Turismo 1. Ja. For det er jo en helt fantastisk spillemulator, at du kan liksom sånn, eller emulator heter det kanskje ikke, var det, men spill. Det er det som var på PlayStation 2. Hva da? Gran Turismo. Ja. Det som var at du kunne bygge et sinnssykt masse biler og møffler og mye show her. Ja. Og så er det å spille, har jeg glemt Destruction Derby, ja, Derby. Jeg tenkte på det også. Faen, hvor gøy det var. Det, PlayStation 1, første som kom, når du hadde morspitt og bare skulle liksom kjøre. Du skulle bare knuse biler. Jeg har aldri spilt det fulle spillet. Jeg har bare spilt demodisken som fulgte med PlayStation. For da var det var dem på det, og så var det dem på Hercules Disney-spillet. Åh, Hercules Disney-spillet, det spilte jeg så mye. Jeg har bare spilt det, og så bare spilt demoen. Åh, jeg spilte så mye. Men Destruction Derby da, det er jo helt konge. Ja, spesielt en morspitt greie som bare er liksom gønn på, kjør og knus og knus og knus og knus. Og så har du jo oppgradert etter hvert drifting, og det er mye kult. Og jeg har snakket om også det spillet før som heter Stunt. Stuntman, stunting. Ja, det er på PlayStation hvor du skal kjøre sånne filmstunt. Ja, filmklipp hvor du skal liksom krasje innom traileren, fly gjennom en sirkel, lande på huet. Så er det slow motion, så kan du liksom vende bilen, lande på huet, så kan du gli bort for sånn, begynner å brenne. Og så får du liksom poeng utifra hvor mye damage du klarer, men også innenfor oppdraget. Men det finnes ikke, per i dag, så finnes det ikke noen spill som har liksom den samme effekten på en måte, nå. Altså, som de gode gamle bilspillene har, liksom. Sånn Mario Kart og de gjerne at liksom... Kanskje det her er nye Crew da? Kanskje. Vi snakke om... Ja, jeg er litt enig med deg. Jeg føler at det er noen tamme de spillutviklerne om dagen. De var mye raffere og mye kulere. Sånn som... Innenfor spill? Nei, innenfor bil? Ja. Nei, ja, innenfor spill generelt egentlig også, synes jeg, altså. Jeg synes, for nå er ideene... Jeg føler at vi har mye bedre ideer enn spillutviklerne. Det er bare at vi har ikke ressursene til å lage de spillene. Vi vet, altså oss fire sammen, kunne ha kommet med en idé til et spill, hvis noen hadde liksom virkelig gjort det. Så jeg kan garantere at det hadde vært det mest sellende spillet gjennom tiden. Det leder oss jo veldig inn på det neste... Ja, det gjør jo det. Ja, ja. Jo, sammen. Ja. Det er for oss. Ja, så er vi. Men det er jo, vi snakker jo om det temaet med bil, litt fordi vi skal inn på da neste tema som er deg, Mikkel. Fordi jeg hadde jo en liten mini-session med deg om at du kanskje burde gå inn i barndommen hvor du var glad i bilspill og spille bilspill. Og så har jo ikke du PlayStation eller TV hos deg og flyttet og gjort litt av hvert, så nå har jo ikke du hatt muligheten til å spille. Men jeg vurderer å prøve å finne et bilspill enn så lenge på telefonen da. Ja, det kan du gjøre. Hvis ikke, så har jeg et rally-spill. Jeg har lyst til å invitere deg opp til meg i løpet av nå til helgen. Ja. For jeg er alene hjemme med Kid nå i helgen, så jeg tenkte at vi kunne ta oss en liten runde med rally. Og tør ikke ha meg den, for du vet at jeg er bedre enn deg i rally-spill. Skjønner, Olli. Du må gjerne være der. Vi kan gjerne være der, alle sammen. Ja. Men det kunne vært gøy å liksom, spille, for da kan vi spille mot hverandre i tid og kjøre litt toplayer. Jeg skulle også gjerne vært her, men jeg er på tvillingkurs. Er du det? Ja. Tvillingkurs? Ja. Tvillingkurs. Ja. Så bra. Hva er tvillingkurs? Det er organisert av Tvillingforeldreforeningen, det. Ja. Har du meldt deg der allerede? Ja, det gjør man i det man oppdager at tvillinger. Ja, det skjønner jeg. Åh, jeg har ikke lyst på tvillinger. Meld meg en ting og sånn.
Men vi skal i hvert fall, kjøre en jignett. Skal vi, ja, vi kjører jignetten, så sier jeg hva vi skal gjøre. Jeg gleder meg. Samspill. Jignett over. Yep. Ja. Og det sa jeg skulle si det før, men jeg sier det etter. Jignetten, vi skal da altså pitche inn hver og en av oss. Ja. Skal pitche inn alene. Vi velger å kalle denne delen her pitchemøte. Ja. For å få Mikkel ut av spilldepresjon. Ja. Så du blir sittende her inne. Vi går alle ut, så kommer vi inn en og en. Vil dere ha noen vil dere ha noen tanker rundt hva jeg liker å spille sånn, eller vil dere bare gå rett inn? Nei, jeg tror vi bare prøver det. Jeg tror vi bare prøver det. Okay. Jeg tror vi alle har tenkt ut noe. Men målet da, er å pitche et spill som garantert vi får da opp av spilldepresjonen. Ja, bli, ja. Sånn at du blir inspirert liksom, til å kanskje begynne å spille igjen. Ok, ja. Da kan dere gå ut. Jeg skal kalle inn først, ja. Ja, gjør det. Så bare gå ut, dere. Ut og ut. Ja, ut og ut. Ut og ut. Ok, da jeg altså alene i studio. De skal altså inn og pitche et spill til meg en mot en. Og jeg må bare si på forhånd at hvis de begynner med noe sånne der kjendiseri eller noe sånne der snakk om sånn karriere og greier, det kommer jeg ikke til å like. Og hvis du har noe med sånn rødt hår og humor på det, ikke åpen for det. Alt annet er jeg veldig klar for. Andreas! Hei, Andreas. Om jeg får si det, veldig fin. Du veldig fin i dag. Du trenger ikke å smiske, det går bra. Ok. Men velkommen til pitchmøtet. Tusen takk. Hva er det du har på, hva er det du har å komme her til Mikkels spill Invest? Så, spillet jeg har til Mikkels spill Invest er Lonesome Rider. Mm-hmm. Mm. Det er altså et spill hvor du starter. Du er en, du kan bestemme helt hvordan du ser ut selv. Og så er det en fyr som har en motorsykkel. Ja. Det er selvfølgelig en motorsykkel som du kan gradvis liksom pimpe og utvikle etter hvert som du vil. Ja. Og så skal du kjøre rundt omkring i USA. Og så er det sånn at du møter mennesker. Og etter hvert som tida går, eller som du møter mennesker liksom, så kan du starte klubber. Du kan starte MC-klubber. Mm. Og du kan begynne med sånn kriminelle geskjefter og begynne å liksom bygge deg opp og sånn. Og etter hvert som det går også, så får du flere og flere der i gjengen din. Mm. Og så må du gå og ta over andre klubber og drepe andre MC-gjenger. Mm. For å bygge imperiet ditt større og større og større. Og så får du mer og mer land, og du liksom får utvikle mer og se mer og mer av USA og sånn. Og du skal kjøre, det er veldig sånn pittoresk, veldig sånn vakkert, helt ekte, sånn som det er i USA, og kjøre langs gata, liksom. Mm. Så blir du liksom mest berykta kriminelle fyren ever, som er liksom sjefen for en MC-bande. Og så skal du liksom, etter hvert som det går også, så begynner du å planlegge sånne svære brekk, hvor du må sende ut flere av gjengen din for å liksom finne forskjellige, eller sånn, de skal være med deg og liksom hente noe der, hente noe der. Og du kan også få det online-del, som at du kan koble deg opp og være i gjenger, og da er du liksom i den, de kan være med i gjengen din, og du gjør dere sånne svære brekk og sånn da. Ok. Mm. Hva helst spillet sa du? Lone Rider. Sa du ikke Lonesome Rider i stedet? Lonesome Rider, sa jeg. Jeg mente det. Lonesome Rider. Ok. Fett. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Veldig pen i tøy i dag. Andreas, burde vi ta over denne podcasten, eller starte vår egen, nå som vi er alene? Jeg er helt enig. Okay. Kan det ikke hete duospill? Jo, vi lager duospill. Jeg tror det har vært mye finere. Slipper Simon og skall-like. Vi snakker om det senere. Vi snakker om det senere. Ha det! Lonesome Rider. Ok. Jeg må si at jeg gir den første delen av pitchen til Andreas. Den gir jeg 10 av 10. Fordi tanken på å kjøre motorsykkel rundt i USA og bare liksom harveste inn og liksom i en sånn litt sånn post-apokalyptisk verden prøve å overleve alene på motorsykkel og klare meg selv, det hadde jeg elsket. Det spillet er right up my alley. Så gir jeg det der motorsykkelklubb-greiene, det gir jeg liksom GTA Online-opplegg, så det er ikke så viktig. Men han skal ha for liksom å prøve å finne de tingene han vet at jeg liker å gjøre med han i GTA 5. Så jeg veldig fornøyd, veldig fornøyd, veldig fornøyd. Simen! Velkommen til Mikkels Spillinvest. Ok. Rett på sak. Jeg tror at du trenger det beste fra to verdener. Ok. Jeg vet at du er ikke fremmed for et open world crime drama. Nei. A la GTA. Ok, ja. Men det jeg savner i de spillene der, ja,
er at verden er en fastsatt verden. Okay. Så, her er min pitch. Et bybyggerspill møter Grand Theft Auto. Ok. Ja. Så tenk deg City Skylines-aktig spill. Sim City, ja. Ja, Sim City Skylines. Altså, du starter i en liten by, og dette er, og, det er, og du spiller sånn crime boss, eller sånn up-and-coming crime-greier. Ja. Og du starter en by som er fastsatt fra spillet, og den må du ta over. Okay. Når du har klart å ta over den lille byen, som bare er et par blocks, ja. Så begynner du å få nok tilgang og penger og tilførsel, at du kan bygge mer og mer ting. Okay. Etter hvert som du bygger byen din, så må du også faktisk tenke på sånn som, altså du må tenke på liksom, protection og brandvesen og søppeltømming, for det er sant, du styrer denne byen, det er en crime-by. Og, men det som er tingen er at hvis du vil bygge større og større og større for å få mer og mer penger, så tiltrekker du også flere og flere andre folk som skal ta byen din. Så målet er jo å få en så stor by som mulig, men hvis du bygger for stort, for fort, så vil miste jo kontrollen over det. Ja, kan du, men hvis du har mistet kontrollen, så må du gå inn i murder mode. Åh, oh, fuck ja. Er det bare spørsmål, er det sånn at det er, hvordan ser, hva er perspektivet, hvordan ser jeg dette til det? Du bytter mellom tredjepersons GTA-perspektiv og god mode opp i himmelen. Det er egentlig, det er ikke noe mer komplisert enn det. Men jeg tror at et sånt spill hvor man blander liksom en city builder og en city destroyer er et game for deg. Hva heter spillet? Det heter City of Death. Takk. Ja. Takk. Ok, der er altså Simon så sinnssykt up my alley. Det der, spillet der, jeg satt hele tiden og tenkte mens jeg snakket, jeg håper at jeg kan bytte mellom tredje person og sånn over God view da. Og så var det nøyaktig det han sa. Jeg tenker, hvis du får til en fet historie og de greiene, det var dritbra. Det var rett og slett dritbra. Så nå er jeg spent på hva Olli skal komme. Olli! Hei, Mikkel. Hei, Mikkel. Hold deg fast. Velkommen til Mikkel Spillenvest. Takk. Hold deg fast, og gjør deg klar til å bli inspirert til å spille igjen. Ok. Fordi det spillet her, tror jeg, er right up your alley. Ok, ok. Det har jeg funnet opp selv. Ja, det håper jeg da. Ja, ja. Var det rart hvis du kom og pitchet Crash Bandicoot på en måte? Ja, nei, det hadde jeg ikke gjort. Såpass har jeg da oppe i topplokket, under cappen. Ja. Det spillet her er altså, det er såpass ferskt at det faktisk ikke har noen navn enda. Ja, for du fant på noe. Ja, jeg har jo finnet på noe nylig, så det er jo ikke så rart ikke har navn. Men det er jo for å inspirere deg, det er jo ikke et ferdig spill. Men spillideen er som følger. Du setter deg ned foran PlayStation, du kan gjøre det på VR, men jeg tror du kan bli sånn svimlet etter hvert. Så det får være opp til deg om du velger å gjøre det på VR eller ikke. Det er i hvert fall, du er i et rom, la oss si det er 16 kvadrat da, 4x4, som er helt, det er duse vegger, det er mørkt. Det er ensfarget vegger. Foran deg, inntil den ene veggen, er det kun en pult med masse skuffer. Du kan se for deg en gammel sånn trepult. Du har skuffer nedover langs siden, og så kan du trekke deg inn under, så du kan sitte og skrive pult. Ja. Og så er det liksom en oppgave at du skal dra ut den første pulten. Der er det et brev. Skuffen, mener jeg. Der er det et brev. Ja, ja, ja. På det brevet så står det «Hei, gründer». Ja. For du er en gründer. Ok, ja, ja. Ja. Løs meg, så er det en gåte, og du vil finne opp prikk. Okay. Jeg kan ikke si hva det er, fordi det står antageligvis ikke på arket heller. Og så er det en slags gåte på det arket, for du får ikke noe mer enn det. Så du må begynne å lete. Det er litt sånn escape room feeling. Ja. Så du må begynne å lete litt. Det er ingenting på veggene, det er ingenting på pulten, det er ingenting under. Mm. Og til slutt så ser du liksom et eller annet nederst at arket er bretta. Litt sånn, den ene hjørnet på de fire hjørnene er bretta litt. Og så ser du, hva annet er det som er firkantet rom her? Jo, toppen av pulten. Og ser du på det ene hjørnet på pulten, så er det litt, den er litt sånn, den er kutta. Ja. Og så går du bort der. Der er det en bitteliten kode. Og så ser du den koden passer ned i den skuffen nederst i venstre. Og så drar du ut den skuffen, og så løser du deg rett og slett gjennom hele skuffsystemet. Ja. Og sakte men sikkert så kommer du fram til hva slags type gründer du er. Og du er en IT-gründer, Mikkel. Du er en app. Du er en app-utvikler. Ja. For det er det som er... Og så, du har vært så opptatt av den pulten at du har lagt merke til at på veggene rundt deg, på de dusesvarte veggene, som er en motsetning, så ser du at det har begynt å komme opp sånne tegn som for hver oppgave du har løst. Og der begynner spillet ikke. Eller spillet har begynt for lengst, men det er der begynner. For hver gang du trykker på en av de, så er du et helt nytt sted. Skal være hvor du vil, Mikkel.
Det ene er en open world spill. Det andre er et bilspill. Du kan velge. Hva heter det? Det var jo det jeg sa det ikke heter. Jeg ikke vet. Jeg velger nå etter å ha pitchet det. Jeg velger å kalle spillet more interesting keys can't, men det blir rart da. More interesting keys can't I like. Mikkel. More interesting keys can't I like. Men det blir en C da, som blir M-I-K-C. Mikkel heter det. Mikkel, det er et kjempespill. Ja. Det er grunner, jeg sa mer enn jeg burde. For det var bare grunner, jeg skulle bare gi deg en pulten. Og så skulle jeg skjønner det. Så jeg følte at det ikke var nok, så jeg måtte begynne å finne på. Men nå må jeg skjønner det. Ja, jeg går det! Ok, det bortsett her at Olli, du opplever som om du faktisk skal pitche spill. For du er dritnervøs ut. Og jeg skjønte jo ingenting av spillet. Men du skal ha for å prøve å lage det kreativt og fantasifullt. Men, ok. Alle sammen, kom inn! Her kommer vi! Ja. Ok, mine venner. Mikkel, du har veldig fint tøy i dag. Takk for det. Dette er ikke en konkurranse for at vi skal vinne. Det er en konkurranse for at Mikkel skal bli inspirert. Mikkel skal vinne. Du vet hva som skjer hvis jeg ikke vinner. Da slår jeg meg selv veldig hardt i ansiktet. Og på låret. Det var en kjempegod konkurranse. Ja. Og det har vært en god uke. Og dere har vært flinke deltakere. Og hvordan har det vært stemningen vært i gruppa? Og så Simon har stått og prompa hele tiden. Så det er veldig slitsomt. Det er bare flere nervøs. Jeg er nervøs. Ja, det kan si med en gang at flere, i hvert fall en av dere har virket veldig nervøs i det pitchet i dag. Noen av dere har virket mer nervøse enn andre. Ja. Pitchene har vært gode. Noen har vært mer interessante enn andre. Og jeg må si jeg har vanskelig for å velge mellom to. Så det er en som er dårlig da? Ja. Hvem er det da? Det er Olli. Hvem var mest nervøs? Olli. Kan du prøve å bare gjenskape hvordan han var? Ja. Hei, Mikkel, nå skal jeg se for deg. Nå skal vi lage det kreativt for deg. Vi begynner i et rom. Du kan velge VR eller ikke. Altså, jeg kan ikke bli kvalm av VR, vet ikke. Men vi velger, du kan velge. Okay. Men ideen var god. Som en hadde litt huller. Hadde noen huller. De to andre ideene, må jeg bare si, er kjempegode. Oi. To veldig gode ideer. Den ene mer komplett bra. Den andre hadde litt mer potensiale til å bli noe. Og vinneren, hvordan skal jeg løse det? Jeg kan gjøre sånn som jeg pleier å gjøre gameshow. Jeg kan gi tilbakevinner bare og gå gjennom. Så jeg begynner med deg, Simon. Du pitchet et spill som handlet om at jeg skulle være en blanding av GTA og SimCity. Mm. Nesten SimCity, på en måte. Det er en enda bedre titel, bortsett fra at... Hva heter det? City of Death. City of Death, som handlet om rett og slett å være kriminell, og samtidig bygge byer. Dere hadde navn på spillet, ja. Ja, det er bra. Ja. Jeg har forresten aldri valgt å si at det spillet er såpass ferskt at det har ikke noen navn. Og det kunne jeg gjette til, siden han skulle finne på det nå. Men det... Men kjempegod idé. Blander to sjanger som du vet at jeg antagelig syns kommer til å være veldig morsom å spille. Bra pitch. Andreas, du hadde altså spillet ditt het Lonesome Rider. Ja. Begynte pitchen med at det skulle være en fyr på motorsykkel som kjørte rundt i USA alene. Og kjempegod idé om det. Og skulle starte motorsykkelklubber etter hvert og drive med kriminalitet og disse tingene. Men Andreas, ja, det er du som kom på andre plass. Fordi ideen din, første idé, den synes jeg nesten er den beste foreløpig. Som bare heter Lonesome Rider, som handler om å kjøre rundt i en open world og bare sanke og for alltid være alene. Bare overleve alene. Hmm. Det likte jeg tanken på. Så begynte det motorsykkelklubb-greiene, og da, det bryter litt med hele tittelen som heter Lonesome Rider. Ja, jeg skjønner hva du mener. Så hvis jeg hadde stoppet deg før det, så hadde du vunnet. Asch. Men vinneren i dag er... med det mest komplette spillet. Og et spill jeg helt, ja, det mener jeg begge to, spill som faktisk burde blitt laget. Hallo. Ja, enig. Mitt også. Det er deg, Simon Zacharias tvillingfar. Simon Zacharias. Simon. Så
Så er det klart at det, jeg blir jo trist med jeg tenker på at de spillene finnes jo ikke. Nei, men de kan, det var det Andreas sa. Vi burde jo lage, noen burde gi oss penger, ikke gi oss penger, men gi altså, seg selv penger for å lage det. Tanken på å lage et spill hvor du er i god mode og kan bygge byer og investere i bygninger og få det bygd, og så gå ned til tredje person og skyte folk som prøver å ta over områdene dine og drive business og alt det i tillegg, den er for meg, det er for meg, det er et spill, det. Ja, men det er jo virkelig sånn, vi, altså alle spillutviklere der ute, ta dere en bolle, sett dere ned og jobb med datamaskinen og gjør de tingene dere kan. Funcom, hva er det? Få, nei, ikke Funcom, de har jo snylt opp på skatten alt for mye, det går ikke bra med de. Ja, dere som lagde Owlboy da, ja. Dere i Bergen, ja, vi kjenner deres besøkelse til. Men vi burde jo sitte der med ideene, og så burde noen bare virkelig gjøre de. Og så må jeg bare, men jeg må si, tusen hjertelig takk for at dere prøvde det. Jeg må ærlig innrømme at jeg fikk faktisk veldig lyst til å spille spill. Yep. Så det høres ut som jeg sier det bare for at det var god å spotte. Jeg sier for at jeg mener det. Det var kjempegøy. Det var det vi ville. Jeg fikk energi av det, jeg gjorde det. Ja. Yes. Og takk til alle som har sendt inn meldinger til oss på meldingsfunksjonen vår inne på Statsspill. Det har vært veldig hyggelig med sånn støttemelding, sånn at vi heier på deg, Mikkel. Ja. Og høsten, jeg lover at i løpet av den høsten her, så skal jeg bli spillfrisk igjen, altså. Ja, du kan ikke love det, men bli ikke love noe du ikke vet. Bli bra igjen! Du må bli bra igjen! Da har vi kommet til veis ende i denne podcasten. Mikkel, Simon, Andreas, meg selv, alle har vært her. Herregud, vi ble et annet program. Vi har vært her. Alle har vært her. Håper folk nyter sommerkvelden. Vi ses på neste På grensen. Nei, hva heter det? Hva heter den på Allsang på grensen? Vi ses på Allsang på grensen. Vi ses på Allsang på grensen. Tenk deg, vi fire synger Bli bra igjen på neste... Du må bli bra igjen! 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 Takk for oss. Du må bli... Samspill. Monster.